Hei igjen. Til nå har vi prøvd å sette ord på hvordan vi som mennesker kan nærme oss Gud. At det faktisk på en eller annen måte er naturlig for oss å tenke på Gud og prøve å bli kjent med Gud. Nettopp fordi at vi har et hode og et hjerte, og at vi derfor har som mål og mening med livet at vi kommer nærmere Gud. Men det er faktisk ikke det viktigste, fordi vi trenger også at Gud forteller om seg selv. På samme måte som vi trenger at andre mennesker forteller om seg selv for at vi skal bli kjent med dem, så trenger vi også det at Gud åpenbarer seg selv. At han viser seg selv for oss. Og troen vår, Bibelen, alt det handler egentlig om det, at Gud har åpenbart seg selv for oss. At han har fortalt verden og mennesker om seg. Det er det åpenbaringen handler om. Det som det står om i Bibelen, og spesielt om Jesus Kristus. Gud åpenbarer seg for oss.